Hei alle sammen! Utesesongen nærmer seg med stormskritt, og det er på tide å endelig komme seg litt utendørs og nyte forhåpentligvis noen late og hyggelige sommerkvelder. Men for de aller, aller fleste av oss så medfører det også at vi trenger litt ekstra varme for å kunne virkelig kose oss ute. Her har vi et par veldig praktiske små varmere, og dette er HA55. Den er da naturlig nok 55 cm høy og er en varmer som er ment for å dekke små områder, det vil si spot-oppvarming da nede ved bena under et bord. Den trekker ikke mer enn enten 600 eller 1200 watt. Den har to karbonrør som gir en veldig lun og veldig behagelig varme. Og som dere ser, så fordi dette er karbonrør, så avgir den omtrent ikke lys ut i rommet i det hele tatt. Så når han står nå på begge rørene, så gir den 1200 watt, og vi kan skru den ned sånn at den bruker bare ett rør, og da trekker den 600 watt. En annen ting med HA-serien er at hvis du er i det generøse hjørnet og synes det er greit å dele varmen med andre, så kan den da rotere. Og da vil den rotere enten 120 eller 360 grader. Så dette er et veldig fleksibelt produkt, et veldig praktisk produkt for deg som gjerne fryser litt på beina utover kvelden. Videre så har HA55 har selvfølgelig da en veltesikring, så fort du enten tipper varmeren eller du løfter den for å flytte den, så vil begge varmerørene skru seg av med en gang. Den har også, som dere ser, et praktisk bærehåndtak for enkel flytting mellom de ulike områdene som du ønsker å ha varme på. Sist, men ikke minst, så har også HA-serien har da det vi kaller et non-hot touch-belegg. Så som dere ser nå, til tross for at denne står på, så kan jeg legge hånda på rillene uten at man brenner seg. Så det gir en veldig stor grad av trygghet, både for bare toteliter, men kanskje også ikke minst både barn og dyr. Så er du på utkikk etter et litt enkelt, praktisk produkt for å kunne ha litt varme rundt føttene i løpet av sommeren, så er HA55 et skikkelig godt alternativ.